Ja, der var du igjen, ja. Da er det klart for å åpne luke nummer 4. Ok, vi prøver en til. Ok. Hvis Henrik er en pinne, og Linda er en pinne, da er Mini en pinne, ikke sant? Ja. Ok. Men hvis Ingvild er en pinne, og jeg er en pinne, da er ikke Alesia en pinne. Skjønner? Nei. Nei. Så, hvis Ingvild er en pinne, og hun er en pinne, da er du en pinne. Nei. Nei, ja. Men hvis hun er en pinne, og du er en pinne, er jeg en pinne da? Nei. Nei. Hvis Linda er en pinne, og Ingvild er en pinne, da er ikke Mini en pinne. Korrekt! Wow! Hæ? Men hvis Henrik er en pinne og jeg er en pinne, da er Mini en pinne. Nei! Ok, hvis Henrik er en pinne, og du er en pinne, da er jeg en pinne. Ja, det er helt riktig. Men hvis jeg er en pinne, og du er en pinne, da er ikke Henrik en pinne. Ja, men jeg sa jo hvis Henrik er en pinne og jeg er en pinne. Hvis Alesia er en pinne, og Ingvild er en pinne, da er Mikael en pinne. Nei! Ok, men nå har jeg en... Jeg skal gi en tydelig litt, kanskje. Ok. Nå skal jeg si en mindfuck-greie. Ok, hvis Henrik er en pinne, og Linda er en pinne, da er Mini en pinne. Men! Hvis Henrik er en pinne, og Linda er en pinne, da er ikke Mini en pinne. Men, men... Hvis Henrik er en pinne, og jeg er en pinne, da er Mini en pinne. Nei! Nei! Men hvis Mini er en pinne, og jeg er en pinne, da er Henrik en pinne. Nei! Ja, men hva er det, vet du? Det var ikke mening! Ok, ok. Ok. Hvis Henrik er en pinne, og Linda er en pinne, da er jeg en pinne. Men hvis Alesia er en pinne, og Mikael er en pinne, så er ikke Ingvild en pinne. Nei, ok. Så hvis Ingvild er en pinne, og Mikael er en pinne, da er du en pinne. Ja! Hvis du er en pinne, og jeg er en pinne, da er ikke han en pinne. Ja! Nei! Men ok, la oss prøve en gang til. Hvis han er en pinne, og jeg er en pinne, da er ikke du en pinne. Jo! Faen! Ok. Så hvis du er en pinne, og du er en pinne, da er du en pinne. Ja. Men hvis du er en pinne, og jeg er en pinne, da er ikke han en pinne. Ja! Og hvis Henrik er en pinne, og du er en pinne, så er ikke jeg en pinne, ok? Ok, ok. Men hvis Henrik er en pinne, og du er en pinne, da er jeg en pinne. Ja! Ja, det er fortsatt, tror jeg. Episoden er ferdig, ikke riktig. Vi prøver en gang til. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Ja, feil. So close, so close. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, kanin, kanin. Kanin. Nei. Ja. Linda, slapp. Kanin, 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 kanin. Whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Der er du. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Nei! Så nærme, det er så nærme, det er så nærme, du, det er så nærme, du! Jeg skjønner ikke! Alle sammen? Følger du ned med. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Nei! Det er den dritten her! Nei! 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 Den! Den! Langt ifra, Linda! Linda! Det er ikke den, da. Sånn kanin, kanin, whoop, kanin. Nei! Nei! Kanin, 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 whoop, kanin, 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 kanin. Hey! Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Ok! Ok! Hvis jeg gjør det feil nå, så dreper jeg meg sånn. Kanin, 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 whoop, kanin, whoop, kanin, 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 kanin. Ja! Yeah!